hver torsdag gjennom vinterhalvåret så har Torrekvik idrettslag trening i Hjemnesand. Da har vi fire forskjellige grupper. Fra 6 til 7 så er det en gruppe for dem under skolealder, der foreldre er ansvarlig å styre treninga. Parallelt så har vi en gruppe fra 1. til 4. klasse, der vi driver halv aktivitet. Fra 7 til 8 så har vi en gruppe for ungdommer, fra 5. klasse og oppover, det er med ungdomsskole i hvert fall, der vi driver mest med basistrening da. Styrke, bevegelighet, spenst, utholdenhet. Og så kjører vi til slutt en gruppe fra klokka 8 til 9, og det er voksne. Da prøver vi å kopiere det opplegget vi har for ungdommene, med utholdenhet og basistrening. På de yngste gruppene så kan det være opp til 30 stykker i hver gruppe. Voksne også kan vi være opp til 20 stykker, da. Og det er deltakere fra hele kommunen. Alle bygder i hele kommunen. Konkurrerer i sprang, og så bruker jeg å ri tur, eller jeg bruker å ri mye tur og dressur. Frem. Ja, fin. Sånn, ja. Jeg prøver å få gjort lekser på skolen, sånn at jeg har liksom resten av dagen på å være ute i stallen. Banen har mye å se, fordi at det er en felles arena som vi kan møtes på og trene i lag på. Og i klubben vår så er det mye forskjellige greiner innenfor sporten, som da også kan bruke banen. Og ettersom den er så stor som den er, så kan vi også bruke den til blant annet til kjøring med hest, og innenfor dressur og for sprang. Så derfor kan vi dekke veldig mye områder innenfor sporten, da. Det er et stort miljø, og det er et allsidig miljø. Og vi har det kjekt i lag når vi samles. Det er, som jeg sa, det er et stort mangfold innenfor hestesporten igjen. Og det er både små og store som holder på, derfor så har vi det for det kjekt i lag. Derfor kan vi også lære en del av hverandre også. Så det, derfor er banen veldig viktig for oss å ha det som et samlingspunkt. Jeg har i mange år snakket om å starte opp med skitreninger på førstefjellet. Nå i år så var vi litt på hugget og hadde lyst til å forberede oss før sesongen. Tok kontakt med Skiforbundet lokalt, og så hørte om vi fikk litt hjelp fra dem med tips og råd til hvordan opplegget skulle være, og det var på giversiden med en gang. Vi har fått hit en trener som har hatt litt sånn trenerkurs for oss mot barmarkstrening. Så vi kom i gang nå rett etter høstferien og kommer på å holde på frem til det blir snø på første fjellet. Nei, nå har vi delt opp i to grupper, de minste første til 4. klasse, og så 5. og oppover. Og det har vært sånn ca. 15 stykker på hver trening, så altså til sammen 30
og det synes vi bra. Idretten og frivilligheten i Gjemnes kommune vil jeg si veldig bra. Anvika har du fotball, Flamma har du brettseiling og trim, Osmarka har du ski, ridning, Torvika, skyting, klatring, all idrett. Battenfjorden har du ski, fotball, ikke minst, dans og Bæsjøya har de også begynt å få til en del organisert idrett, så alt i alt vil jeg si at idretten i Gjemnes kommune er veldig bra i forhold til innbyggertallet. Dere føler kanskje at skoen trykker mest, det er jo kommunens rolle i forhold til idretten, og der får vi en del klager. Det er jo blant annet Gjemneshallen som kommunen leier ut til idretten, der du har en skillevegg som har vært ute av drift i lang tid, som gjør at hallen ikke er funksjonabel. Samfunnshuset får høre at de ikke er råd for støtte til å... Eller kommunen vil ikke vedlikeholde det utstyret som er der. Blant annet benker som er ustødige og en fare egentlig når folk skal trene og litt slike ting. Og det er jo kanskje ikke noe poeng i å peke ut noen syndebukker her, men jeg tror kanskje at idretten selv må bli flinkere til å kommunisere sitt budskap til kommunen. Så hovedfokuset til idrettsrådet nå i den nærmeste fremtiden, det vil være å få formalisert en avtale med kommunen, der vi inngår en gjensidig forpliktelse mellom kommunen og idretten.